Musikk er jo ikke konkurranse I utgangspunktet, og, men det vel, først og fremst det utrolig koselig å møte folk man kjenner og som man ellers ikke møter I løpet av et langt år. Du har sagt at dette ditt siste album. Har du fått tilbakemelding fra fansen, så det noen som ber deg om å ikke slutte? Ja, underlig nok så det en del som sier det, men det, akkurat det bestemmer jeg. Og hva det du vil se på som ditt høydepunkt I karrieren, hvis du skal oppsummere? Jeg synes det har vært en jevn strøm av sanger jeg har skrevet, og jeg, høydepunktet jo at det har vært folk som ville høre på meg. Så hver gang folk kommer frivillig for å høre på meg, så det et høydepunkt. Og, det fantastisk, det nydelig. Det du tror ikke noe på det før du opplever det. Ja. Trodde du når du kom hit I dag at dette kunne skje? Nei, ikke. Det jo klin gæren. Jeg trodde kanskje jeg skulle få Sexforfatterprisen. Men jeg ble ikke grint da jeg ikke fikk den, men jeg har gått tomhent herfra før, jeg. Men det som en tankekors, det at de første som fikk den på 30 år siden, det var jo to venner av meg som nå døde, Lage og Eivind, Mannerås, og det et tankekors, at denne bransjen må begynne å bli så gammel at vi kan telle våre døde og savne dem. Hvordan har dette året vært med tanke på de som du nå nevner har gått bort I norsk musikkbransje? Klart, det jo tankevekkende. Og det folk som Lage og Eivind og Per Eirik, nå det Tor Milde, det er ingen som kan erstatte dem. Og det samme gjør jo Jon Bing, ikke sant? Det plutselig vi I en aldersgruppe med landet og vår sivilisasjon, da. Som I denne aldersgruppen nå, at folk man regner som uunnværlige nødt til å unnværes. Hvor mye tenker du selv på det? Min egen død? Ja. Nei, jeg tenker ikke mye på den, men jeg må si, når jeg tenker på den, så det med en veldig nysgjerrighet. Jeg ikke noe redd for den. Jeg fryktelig nysgjerrig på hvordan den. For jeg tror at det noen... Nei, jeg tror det var veldig, veldig fint, så vi bare har ikke, jeg vet ikke hva, det derfor jeg så nysgjerrig på det. Men du har det nå igjen enda, så det var ikke det. Ja, og det haster ikke, altså det.